Jærmuseet skal vi presentere litt mer fyldig ved en senere anledning. Det dreiva brennevint tunna i land. Du lå der i tare og sand. Mange kom til for å sjå på tunn og så dreivint på hån. Ja, det er mange slags ting som kjem inn i sterke vestlige vind. Stormen den rår, bølgene slår. Jærbuen får seg en tår, med en tunn over tunge så bly, så det voldet ei møye bry. Til slutt fikk de tunn og opp, og Drammen kom i kopp. Og Per Tomme stød ikke skritt, og ville jo sjølsagt ha sitt. Han var stulande fram, de var fulgte med dram. Han drakk det han fikk uten skam. Og med spennevin brann i hver hals, så spilte Ingvald opp det en vals. Folk så de drøste og lo, og trodde at Drammen var god. Men loven om Rekords var klar, så tunn og til linsmann de bar. Han tenkte nok sitt, for det mangla jo litt av den engelske slottsakevitt. Ja, dette var Sydvest, så det har vært. Tusen takk til dere, og velkomne til dere til H. Og jeg vil da ønske hver og en velkommen til H, Åbre Stafyr, da, som ligger på H. Jeg vil ta litt historie om fyret. Det var bygd i 1873, og da var det en oljelampe og linse i tårnet. Og de samme linsene, de er faktisk der i dag. Det ble ombygd senere i 1903. Det var da til glødebrenner. Først var det gass da, og så var det paraffin som var under trykk. I 1949-50 så ble fyret som sto i gavlen på steinhuset, det ble da flyttet opp i tårnet som ble bygd av tyskerne. Det ble delvis automatisert litt før 1980. Men fullt automatisert i 1991, og da ble det egentlig avfolket. Fra 1903, da var det flaggstasjon. Signal gikk til og fra båter som gikk ut forbi, og de ble telegrafert, beskjedene fra båtene ble telegrafert videre herifra. Og det tok slutt da i 1932. Strøm, det får strøm til fyret. Det var tidlig, det var faktisk innlagt i 1916, men det gikk en stund før fyret ble drevet med strøm. Under krigen, da var fyret her rene festninger, og det vel, de fleste av dere har vel hatt gjetet disse malerier som er i kjelleren her, så har litt av en historie. Den skal jeg ikke fortelle her, men jeg tenker, når jeg ser på disse malerier, så vil jeg si det var litt av en utvikling den veien. Meteorologisk stasjon har det vært fra 1918, og fra 1991 så ble det dette automatisert.
Den lå vel helst en halvvegs nede en stund, men det er full meldetjeneste i dag, så sånn med temperatur og nedbør og vind. De har sett stasjonen her så viktige med disse målingene at dette var ønskelig å opprettholde. Alt meteorologisk utstyr i historien som har vært her på Åbrust, det er tatt vare på, det er nede i kjelleren i Christensen-huset her borte. I 1897 ble første assistenten tilsette, og han skulle ha vært med Nansen på polferd, heter det. Etter krigen var det fyrmester her, pluss to assistenter. Rundehuset, som vi ser her, var bygd i 1947, og Christensen-huset i 1969. Togelur har vært her i en årrekke, og den kjente lyden fra togeluren, den hører jeg veldig godt helt opp til Nølst, hvis det er noen som vet hvor det er. Det er ikke langt fra Garborg. Der er utstilling av den som sto på H, den store kjedleren her, som heter Langs farlig strand, så det er råd til å se. Når det gjelder fyret og kystverket, så er det en leieavtale nå på 2 år. Den ble inn igjen i august i 1993, og varer da til august i 1995. Vi betaler ikke leie, men vi skal foreta vedlikehold. Det har vært gjort en del elektrisk, av det elektriske anlegget ble skiftet ut, og det har foretok en del opppussing. Og sånn som strøm og forsikring må man da betale. Penger til dette er da tatt fra budsjettet fra H. Gamle Prestager. Ellers så vil det være åpent herene hver søndag, men i juli, hver søndag fra 12 til 17, og i hele juli måned blir det da åpent. Vi skal få litt mer sang av Sydvest, og ifra nå av så kan vi da erklære da fyret åpent for omvisning og til sjå. Og jeg tykker det er en veldig fin tilvekst til kulturmiljøet her nede på Åbrust H. Det står fint i lag med Prestagården, og jeg tykker dette er en stor dag for alle som er interessert i dette med kultur her nede. Og da vil jeg si takk for meg, og gi da tonene til Sydvest. Vi vil også gratulere Kulturetaten for denne fine åpningen, og takk for at vi ble invitert til å få være med på det. Bak her en rask presentasjon, det er Leif Obrestad, det er Sigmund Ånestad, det er Rune Obrestad, og det er Stig Nordmann. Og jeg selv setter hans Obrest. Den første som jeg hørte der var om brennevinstunner, og der hadde sitt utspring rett her borte, rett utføre H. Gamle Prestegard, historie om en gammel, eller om en båt som forliste, og en tunne med brennevin som drev inn til lands. Og har vi sagt, før så var loven det, og det er han gjerne nå også, at driver det noe verdifullt i land, så skal du varsle lensmannen. Men i dette tilfellet så tømmer de tunne først, og så varsler lensmannen etterpå. Da gjør vi klar til sjømannfiste. Solen står i ruten, glasset på ditt bord. Gyllen her den tørst, skål min bror. Skål for denne skuten. Kvinne står i ruten og banker på din dør. Gyllen her ditt ord, hjertet. Skål for denne skuten.
Barnet står i ruten, stjerner i det blikk. Sølv og bledet hår, drikk din drikk. Skål for denne skuten. Står i ruten, døden bak den rød. Havet her vårt land, tøm ditt brud. Skål for denne skuten. Skål for denne skuten. Thank you.